Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Let's Play Monopoly, eller som vi sier på norsk. La oss spille et spill, og det spillet skal være Monopol. Halleluja, Bjarne. Halleluja. Hvordan? Fytterkan. Vi som hadde klenket ut den sexy av en ondskapsfull plan. Uffa meg, det holdt jo på enda med en katastrofe med en eneste gang. Det gjorde ikke det, Bjarne. Hold. Der var jeg veldig nevnt. Men nå, siden jeg var så nevnt, så skal jeg virkelig få han til å... Og mens Bjarne Breidal har en ondskapsfull orgasme, så fortsetter vi med å se på hva Bjarne Breidal gjør. Hva er det du tenker på nå, Bjarne? Det blir hus. Han skal bygge hus, folkens. Er ikke dette spennende? Det blir ikke voldsomme greier, men jeg begynner et hus her. Godta den. Da har jeg to på alle de, og så går jeg over her. Den har ikke jeg, nei. Ok, men da vil jeg ha et hus der også, og så stopper jeg med det. Jeg vil ikke bruke for mye penger om gangen. Så vi trykker videre. Da skal vi se hva det ondskapsfulle stryket han gjør. Han endte opp på enda en. Det var bra, jeg kjøpte den. Du fikk 70 dollar? Jeg fikk 70, ja. Og da får vi se om... Gi meg 200 dollar! Og du sier nei takk! Nei, altså, det er ikke snakk om. Jeg selger ingen... Vent litt. Se, hva... Du har... Det kan jeg godta, det der. Du har den fra før, ja. Jeg får alle de grønne. Og du får et nytt minefelt. Men han vil ikke få muligheten til å bygge hus på den siste. Ta det. Det skal jeg godta. Og mens Bjarne Breidal får en ny ondskapsfull orgasme, så vil jeg faktisk foreslå at du avpansenter den gata der. Yep. Og det koster 100 dollar. Har du gått lav seg en gang i et hus på denne gata? Ja, jeg tror det. Da blir det skikkelig minefett. Ja, men ja. Det ble faktisk det. Det vi legger merke til med Bjarne Breidal er at han tenker ikke på det, den raske orgasmen. Han vil heller nyte den en god stund, ser vi her. Og som vi ser her, så har han et hus hver eneste gate på det lange feltet. Og i stedet for å bruke de pengene på å bygge to hus på det oransje, så har han bygget et minefelt. Og det kan noen folk vil kanskje si at det var ganske dumt av deg, men jeg tror at du... Gjorde det riktige, bare se nå. Hvis du samler opp litt penger, så kan du gå litt mer på disse oransje gatene, og da, jeg tror at du, så å si, har vunnet det, så lenge du ender opp på ditt lov. Det er det jeg er redd for jeg har det, men denne refloksen min jeg har slitt med i alle år der jeg havner på de verste gatene. Men jeg kan jo håpe at jeg overlever da. Hvis jeg passerer å starte en gang til, eller hvis han havner på min... Endte på din gate nå. Da blir jo en litt penger til meg. Så da får jeg håpe virkelig at jeg ikke... Nei. Jo, du endte ikke på den, Bjarne. Jo. Dæven var dette. Dette her... Dette er nesten for godt til å være sant. Godt? Ja, du skjønner hva jeg mener. Det var dumt at du hadde så mye lompenger nå når vi tenker over det. Vet du hva, skal vi bare stoppe videoen her og fortsette etter at vi har tenkt oss grundig gjennom hvordan vi skal løse denne floken? Det vil bli litt sånn stillestående dette her. Jeg tror at du har et veldig validert poeng der. Jeg tror vi sier uheldigvis takk for denne gangen. Det skulle sett ansiktsuttrykket til Bjarne Breidal. Det var ikke like pent.